Hei, hei. Og god jul. Det første juledag. Jeg har tenkt å prøve meg på en sport I dag. I og med at jeg har litt begrenset tid. Tipper jeg har 2 timer før jeg må snu nesten hjemme for å rekke ribbemiddag. Hvis jeg rekker det, så skal jeg springe bort og prøve på en plass som jeg ikke har vært før I disse forholdene. Jeg har vært der når det har vært blikkstille. Og det sinnssykt fin plass. Jeg har troen. Jeg har hørt om folk som har fått bra med fisk der. Stor fisk. Så hvis jeg rekker det, så får vi se. Prøve det også. Ja, nei, det bare å sette I gang. Det ser jo veldig bra ut her også. Det vanskelig å gå forbi. Men som sagt, litt begrenset tid. Så jeg må bare pufte meg og gåre. Komme til godplassen. Kjenner jeg ikke helt komfortabel med å gå og snakke til kameraet på denne måten her. Det ser ut som en tulling. Det ser ut som å gå I skaven og snakke med meg selv. Nå nærmer jeg meg sporten her. Håper jeg har tatt rett. Forholdet så bra, så jeg håper det. At forholdet var gode, det var det ingen tvil om. Bølger over sjø, 8 grader I vannet, skulle tilsi at I dag var dagen for å få gromfisken. Ulempen med perfekte forhold at du sliter med å finne gode unnskyldninger om du ikke skulle få fisk. For stille, for mye sol, for lite vann, for kaldt I vannet, og alle andre sliter enn betyr til hele veien. Ok, jeg tenkte å prøve meg på en liten rosa dot. Mulky tror jeg det heter. Jeg må være fristende på det. Jeg synes de ville ha mulken I dag, så da får vi prøve med en rosa rega. Nei. Forholdet etter mitt skjønn perfekt, men det tydelig at her der lite fisk. Fisken står en annen plass. Hvor? Det vet jeg ikke. Nå jeg fisker en time her, uten å få se her. Så da det betydde å prøve den andre plassen jeg snakket om. Satser på at de der. Men først et lite flashback fra forrige tur. Så det ganske forskjellige forhold fra sist jeg var her.
Havblikk er jo ikke noen fordel når du fisker til sjøøret. Men det er jo veldig fint vær å være ute i, og fordelen er at du faktisk ser om det er fisk. Så på forrige tur hadde jeg sett fisk og ville derfor tilbake. Hvor stor han var, det får du nesten bedømme selv utifra bildene her. Det er litt vanskelig å se, men noe var det i hvert fall. Ja vel, da var fisketiden oppbrukt for i dag. Nå er det hjem. Familieselskap, ribba, bedding. Ja, ingen fisk, men herlig å komme seg ut på tur. Få lufta ved litt mellom slager. Men vi får prøve igjen neste gang. Ha det godt.